Da er det altså klart for under pressure. Da må jeg spørre deg, har du kalde nerver? Jeg vet ikke. Jeg håper det. Kjapp i kjeften er du? Ja. Trives du i rød stol? Ja. Ja, da bør dette gå bra. Det skal handle om julelåter. Er du god på det? Hører mye på det i jula, så jeg får håpe det. Nå spiller jeg en rekke kjente og noen mindre kjente julelåter, og så gjelder det for deg å kjappest mulig gi meg rett artist eller band. Ja. For eksempel, hvis du hører denne låta. Wham! Nettopp! 40 sekunder har du på deg, så du må være rask da. Ok, ja. Er du klar? Mm. Da setter vi i gang. Herregud, pass. Nora Bramsø. Pass. Og det Maj-Britt Andersen. Maria Mena. Pass. Michael Bublé. Himmel på jord. Pass. Og jeg merker det. Du var kjapt å si pass, fordi du var kjapt å svare på de du kunne. Ja. Du klarte fem riktige. Ja, bra. Og det betyr at stillingen nå er 11-11. Mm-hmm. Jussi Bjørling. Chris Free. Sølvguttene. Det er ikke Frank Sinatra, det er... Det er... Pass. Pass. So this is Christmas. Det er... hadde Beatles. Der er tiden ut. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!